La meg si at det kan 8 morgon. Det er at det finnes føresk King James-bibelene oppa postkassan. Det hever ikke bare røyga det kunne sinde møyr. Ok, så har vi hana øysene. Så kunne vi samarbeida vi hana. Ta vi studera og hava alla bibelene liggende fram fyrir okkur. En studiebibel og lesa leksikoner og ditten og datten. Hon er ikke bare øyn og i påsannen. Nei. Hon er Bibelen. Bibelen. Ikke bare en annen Biblia. At det er Bibelen. Nå du finner Bibelen. Og du slett ikke bruk for nekrar i ærer. Ongar i ærer. Det var bare det jeg ville si at det. Altså, jeg vet til alt det var lengt ut, det tar til. Man kan ikke bare ha øyne av Bibelen, man må samarbeide vi atler. Du samarbeider ikke vi øyrene av Bibelen til at du finnes der øyne. Du samarbeider ikke vi feilande, manglande og feilande Bibler til at alle viktor til at du finnes der øyne. Altså, hever du øyne enska King James, ta gamle King James, og du slarst opp i øynum kvarjum verset, øynum kvarjum åre, øynum kvarjum setninge, øynum kvarjum punkte i skriftene. Hva sier føreska King James her? Og du vilt undrast hvordan nevliga hun er tøyt. Hvert år er sundur grøyna, altså, onkel kunne tro at det gjørst ved Google Translate. Det er så punktligt. Jeg har ikke gjort nekka ved Google Translate. Jeg har bøyblene til ensko liggande i dotjene. Hvor er det? Hette dotjen. Jeg bruker henne enn. Hun er her. Her la bøyblen av. Ui, tjei år. Har den klipset opp her, så la hun under her. Og så la hun særst kjøleren hev ligge her. Her lå hun. Og jeg do blindskrift, så skriva jeg her. Fylte vi her og skriva jeg. År for år, setning for setning, punkt for punkt. Alla bøyblene tjøknen. Så sier jeg det at du er slett ikke ordan, du er autist, du hever OCD og bla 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 bla. Jeg lær ikke hva til å si. God kattler meg til å gjøre det. Her og ikke vantar, her og ikke altså, og det er ikke så løsne, jeg hadde nær nok. Hvordan sier vi, hva merker jeg her? Hva bor du i sånn her? Jeg lær meg så heva det her, bare akkurat her. Og at kunne gjøre det optimalt, det gjør det vi at samarbeide først vi uslengst, vi svengst, vi norrønt, vi tukst. Jeg har jo en luthersk bibel fra 1545, og reviderer jeg, som jeg hukte ui til samarbeidingar. Ja. Og føreska King James hever såleis sitt egna mål til førest. Setningene er føreskjer, årene er føresk, det er ikke uslensk. Sjalt om akkurat hendinga uslensk lan i år er ui her. Og onkur tru målslige prinsipper er konstruera i, det er til i uslenskun, men landet det er uslenskun til at det er til i King James. Er det til i gamlun enskun, og er det til i uslenskun som er varvått, og er det til i franskun, spanskun og tyskun parstvis, så heva det vært til i ödlun, fadnun, gauun, røynun, malun, og så heva det òsne vært til i føreskun øynafer. Au kommen tui, innskist tala, og hokshotter. Til tog trudje målslige hattene jeg har vi innførst. Jeg konstruerer der. Klassiskt så heva der omljau, òsne av førskun god gave, og jeg har brukt det hvis det er såles kjent i førskun male, men er det ikke kjent, så har vi ikke brukt omljau. Så er det mer god gave. Ja.
Ja. Således hever føriska King James sitt egna mål, og her skriva ein fragrøying det. Tar målslige ter trújar målslige meginreglunar som innførdar ter utgrøynajar, forklarajar, her og einar innløyande sujo. Her ein oraliste vi tar torfur årnum som smujaje, land eller innført. Og det ikke nekv. Du skal lese tver blæsuger arn du erst klar til å begynne å lese. Og han som begynner å lese først King James, han just loika innstidlaver, eller utgjørter, i henne, som han engsttalande i 2019, som teker ensk King James, omgang til å lese igjen, hon torfør, han må omstidla seg, han må lære noe få ting her. Men sjalt fra byrjan, ja, til han ikke vil lese nekrande igjen, han føre for å lese, hvis han vil. Og til han fører ikke øysene, han føre for å lese, hvis han vil. Men her noen ting, her noen innsikler. Bibelen en skjeifer innsikla bok. Vi leser det ut i oppenberingen at bøkarutland var innsikla. Det var bare lampe som var verdt til at brauta innsikling av bøkarutland som hun kunne lesast. Ingen annar var verdt. Det sier til at som det sørste bøk i Bibelen, sørste enden. Da enden, så det tørst å komme til en ende, så alt det som åren til inkludera og isen her, og hva bådskapen og isen her, du måst øya lampe, Jesus Krist, personlige uther, tjater, han vi anda søgnen vil oppleta bøkene. Annars hun lukka for der. Der stender også til profeten. Da skulle si, hver kan lese det her? Hver lærtur? Du ikke. Hver lært? Hatt ikke menneskeslige lærdommer. Tog har vi skåret med av og i bibelarbeidene fra menneskeslige lærdommer. Og du leser i første King James, stavsettingen øvelse, kommasettingen øvelse, ikke gassar eier, dette fyllt ikke, dette slett ikke mitt skriva. Ikke ordentlig, nøy. Det vet du vel. Det vi vilja at hun ørvise. Hun ørvise. Hun mi-alderlig. Begge målslige, og øsne hva vi vil gjøre tegnsetting. Det King James øsne, den gamla danska, og Lutherbibelen, som ligger her. Gamla danska, og Lutherbibelen. Ja. Det det her. Og det godt, og det rett at det så. Ta først en av Bibelen opp i hendur, som ørvise. Det vil si, hun flyter til, hun krever til av til at du skal ikke bare lykke som bare råkne til som en annan nødjan sattmala. Hva det til å lese? Det er bare Bibelen. Jeg skuiter jo etter. Det her, jeg omgår respekt for det. Det kan være hvordan det være vil. Nei, det ikke bare hvordan det være vil. Det så som god vil. Det Guds evilevera i tekstur. Ben Chaim, masoretiske tekster i Gamla Testamentet, først prent av i en utgave som Bomberg, og i 1525, og atterprent av i 1530. Og Nødja Testamentet til Textus Receptus, sørste utgaven til Theodor Beza fra 1555 til 58, var ikke ordentlig. Høvesaklige, men så har vi der sammenbåret vi allar fåttnar versjoner som var førstehåndstøyinger, som du øyer varvøyter, som du øyer gommel eksemplarer av til armensko, du syrisko, du gamle latinsko, Itala og Idrun, og valdensisko bibelen,
koptiske bøyblene, gotiske bøyblene, som du øyer gommel eksemplarer av, eller handrit av, som geng atter ut kanskje satt og alt, fint og alt, bare 200-300 år fra tog, herren var tøyd, og herren var tøyd etter røgnen handriten, det vil si at du hever vittner, som vittnar så klart, du varst. Om tan frumteksten tar av tøyt ur, som vært han antiokiske, bysantiske teksturen, tan teksttypan, ikke tan alexandriska. Victor og Dahl standa av alexandrisk teksten. Alexandria var høvesettet til gnostikeren, som evnokta av jomfruføringsna, evnokta av Jesu Kristi goddamløyga, evnokta hans likamlig opprørsen, evnokta, og du sørst det. Du sørst ikke bare i øynene du sørst det cirka, og en helt opp til 2-3 av de versene som vi kommer til. Det sørst du. Jeg har vært jøkken til 1000 ferier. Jeg var ikke til med lust. Men til husmøtene for en åre siden, før vi til jøkken da hadde jeg 4 husmøten, og jøkken til gnostiske avskannar ut av den alexandriske bibelen. Før ut lust etter, og FKJFO, og nå er det ikke KJVFO langer, og nå er det en FKJ. Her sørst du da. Pregva, døme. Her er det løypa og her er det litt opp Mario. Hon skal være prysa av kvinnen. Stendur i Bibelen Sjadal, og stendur i Alexandrisk Bibelen. Nei, hon valsigna mittlum kvenna. Kvenna mittlum, hon valsigna. Hvor valsignana? God. Det vil si, giv vi henne en framutjaratt. Giv henne særlig plass. Eller inta usen stendur. Favored among women. Boja. At det ikke lukkes, ja? Og til 8, helt av 2. 8:28. Herren er vitt her, valsigna erst to mittlun kvenna. Victor sier så det er rett her, men nå viser jo at ta i den alexandriske teksten i sin mest dolkaja form i herrabispor. Til toin. Tu som erst valsigna av kvinnen, stender i Jakob Dalsa Bibel, som jeg har litt an her. Valsigna av kvinnen. Det vil si at kvinner føler seg rettforskjørt at valsigna Mario. Og det sørst i katolskum kyrkjun, det har et kapell nere og bønarum nere i kjattlaren ångstane, eller ute i hjørne i kyrkjene, med en standmynd av Mario. Lett dere fære lukka, vi tar et katolsk bønarmøte, lett dere fære iver og prysa Mario. Tenda noen røygelse, brenn røygelse, stearinljøs, og så standa det, vi opplitten hånden til en standmynd av Mario. Det er ikke kristendømmer, det er fænaskaper. Bibelen sa at all løyer ut i fænaskap og avgoda tilbyan. Det skal ikke om. Det skal ikke paven danser vi ikke om. Maria valsigna mittlum kvenna. Hvor valsignana? God valsignana. Ja, lett det så færa. Så god valsigna henne.
Men vi får ikke tilby henne. Eller nekka som løytjes tog. Nekka han tog. Jeg skal ha en bibel, og det vi finner ikke. Takk og lov. Amen. Annars, hvis jeg kan gjøre der en målslig mål i morgen, så det munne. Hette munnur, munnurin han, men en tunnel hever en munna. Munnin han. Jeg har det hos om, nu har du sett munnan av tunnelen til havnar, her ute i Rauk. Og jeg har det omkring sige, hos om det som munnurin av tunnelene. Munnurin, nei, det er munnen av tunnelen. Munnen, ein munne, heter munnen, tar jeg sett munnan oi. Så som øyder hatta, og hatta til at øyder, så øyder ikke anna, så man kan ikke øyder noe anna. Gjør munn hos den her, to hever munn, tunnelen hever munna. Ikke så vel. Ja, annars vil jeg si, vi vil ikke andre tog som tar seg om, at baugen innsikla, vi skjei innsiklen. Skjei det fullkomna tale, etter en fullkommen baug. Og det sørste i King James-bibelen at tingen døylast vi skjei. Det samlega tale av høyton, så ofte hatt året som fyr i bibelen til å tale det opp. Det kan døylast vi skjei. Hikker du tar alexandriske teksten her, så manglar 8, manglar 2, det er ikke kilo. Angastan. Du tar omskriva det, tar ferro lattvitt og langt fra byrjanen av, og i Alexandria, men og i Antioquia, og Byzantium, og tja valdensaren, tar rette teksteren opp etter, som kommet opp til King James. God til varvøyt sitt år, han lover jeg varvøyt sitt år. Han sier enda årene som Himmelen og jord skulle genge under, men årene som skulle ikke genge under. Så det jo her. Det ikke gingen under, og det nyttar okkon ikke at det av frummalen. Nei, det skulle være av normale vi kunne lese. Det god giv okkon. Sjálvande, det ikke vitt ui. Øysne ta jeg, fyrst og kvitusson og ta evangeliet skulle ljau, her var tjauver, her var 11 tjauver som tås av andre mal i Jerusalem. Hva gjør det godt? Han gav dem en tungetale, at han tala av malen og hinn falken. Hinn underfotlo og staur og versgods, hørte der tala om. Og så hinn egen tungemalen. Hadde hender øysne i det, hadde ikke blivet borstur til babsar. Hadde hender i det. Jeg hørste om at her. Nekra søver om at her. Øysne i fargen. Innsigla tjeiferder, og tar grautu og bau, hver verdur, angen sa seg verdan hver, og til akkurat så tann innstillingren du måst komma til Guds år vi, du måst bia, og grata, vera bråten. Hetten har gått god, du har givet meg til år, jeg stand i ærofrykt fyrir tunnen året, leta opp fyrir meg, jeg har bruk fyrir tær, så ikke med lampe. Det hadde røysning galtande fyrir aufrelst, hadde galtande fyrir öll menneskju, allar menn, kallmenn og kvennmenn, som kom et Guds året, at du skal være bråten, bøgtur og biande, og så kommer han vi andasøgnen og bryter innsiklene, hikk? Heter hetta, og hetta, og hetta. Jeg opplevde ofte da jeg leser sjálfur, at jeg leip i øyta utan å bi, utan å hava andan vimmar, og ta gagna meg ikke. Jeg har leset tver sjøyer, jeg minnes ikke. Ikke kom inn. Så ber jeg, så sier han, fer forfra. Ber jeg atter. Og så ber jeg atter. Og så loiv, og i kvarjon setning, kvarjon åre, loiv. Alt ljøs, alt skoinande, alt kommer inn, alt mætar meg. Hatt måneren. Men baugen sjálv må være rødt. Vi må ha respekt for Guds åre. Ja, det må jeg ha i alle føren. Jeg halde tid burde haft øysten tid som ikke hava det. Jeg vet ikke hvor du erst. Få deg respekt for Guds åre. Hever du anga respekt for du som god sier i sunn åre, så du anga respekt for gode. Hever du respekt for du som god sier i sunn åre, og vilt akta det, så hever du respekt for gode. Da har hatt hong saman. 100%.
Det heter florrøysene. Ikke det flor, ja? Ja? Ja, ja. Nå, alltid.